Alle som opptatt av hund har hørt om begrepet problemadferd eller uønsket adferd. Og det kan være så mangt. Det kan være en hund som for eksempel drar veldig mye i båndet på tur. Det kan være separasjonsangst. Det kan være en hund som hopper opp på folk. Det kan være ressursforsvar. Det kan være overdreven slikking. Det noe jeg irriterer meg med min egen hund for tida. Men det en problemadferd som jeg tror oppleves som spesielt belastende for de det gjelder, og det utagering mot andre hunder. Du vet, den hunden som ser det kommer en hund imot, så bare går den og fokuserer mer og mer og bare bygger seg opp før den eksploderer når den andre hunden nær nok. Hunden min så sint på andre hunder når den i bånd, hører jeg ofte mange sier. Men har du egentlig tenkt på hvorfor det har blitt sånn? Vet du hva jeg tror? Jeg tror det en sjanse for at hunden din ikke stoler på deg. For å forklare deg hva jeg mener med dette her, så vil jeg at du legger vekk hverdagslivet med hunden din akkurat nå, så blir du med meg på et tankeeksperiment. Se for deg at du født midt inne i landet, og at havet, det bare noe du har sett på film, og du har aldri før satt dine ben ombord i en båt. Plutselig så får du et voldsomt behov for å realisere deg selv. Du vil bli sjømann. Du vil prøve å mønstre på en båt, og du vil kjenne den friske havlukta. Og på et eller annet vis så klarer du å få hyre ombord på en liten skjerk som skal ut på lofotfiske i januar. Og mannskapet, det består av kapteinen og deg, matrosen. Og dere legger fra kai. Det tipp-topp stemning ombord. Du står i bauen og plystrer på hildringstimen. Og før du vet ordet av det, så dere ute på det store, åpne havet. Men plutselig så ser du en svart vegg av uvær som kommer mot dere. Dette ting du bare har sett på film tidligere, og du kjenner en uro bre seg over hele kroppen. Så løper du bakover mot styrhuset og banker febrilsk på døra. Kapteinen titter ut. Du snur deg og peker på uværet som kommer mot dere og roper: «Hva skal vi gjøre? Vi kommer til å dø!» Men kapteinen, han bare flirer av deg og sier: «Nå skal du bare ta det med ro. Jeg har jo sett det der uværet for lenge siden.» Du kjenner at panikken slipper litt taket når du ser hva Roland men sier: «Ja, men hva skal vi gjøre?» Kapteinen, han like rolig og sier bare at «Bett fast alt som løst som kan fære på havet, og steng alle dørene og alle lukene. Det her, det ikke noe å være redd for. Jeg har vært ute i mye verre uvær enn det her før. Og når du ferdig, så kan du komme inn i styrhuset, få deg en kaffe i lag med meg. Du fortsatt litt redd, men du føler deg straks mye roligere. For du skjønner at du har fått en klar kaptein på skuta. En som vet hva han driver med. En tydelig leder som utstråler selvtillit og tar fra deg alt ansvaret i en situasjon som du opplever som ganske kritisk. En stø hånd på roret som kommer til å lose deg trygt gjennom stormen. Men la oss spole litt tilbake. Se for deg hele situasjonen en gang til. Så løper du bakover mot styrhuset og banker febrilsk på døra. Du får ikke noe svar, så du river opp døra inn til styrhuset, og der står kapteinen med nesa ned i mobilen og overhodet ikke fått med seg uværet som kommer mot dere. Og når du endelig får han til å løfte blikket, så ser du til din store forskrekkelse at han blir like panisk i blikket som deg. Hvem av disse to kapteinene ville du hatt på din skute? Jeg ikke i tvil. Jeg ville valgt han første. Han som tok hele situasjonen med stoisk ro. Han som tydeligvis hadde en plan og fikk meg til å føle meg trygg. Så kan vi stoppe der, og så kan vi overføre denne metaforen til deg og din hund. Har du skjønt hvor jeg vil hen med dette her? Fra nå av så vil jeg at du skal slutte å se på deg selv som en hundeeier som bare ute og lufter familiens hund. Fra nå av så vil jeg at du skal begynne å se på dere to som et fartøy som ute på det store, åpne havet sammen. Bikkja matros, og du selvfølgelig kaptein. Når jeg ute på tur, så møter jeg ofte andre hundeeiere eller fartøy der jeg tenker at der det ingen klar kaptein på skuta. Som regel så det to varianter av denne ekvipasjen. Du har den hyggelige varianten der bikkja bare glad, men totalt ute av kontroll. Sleper eier etter seg, vill logring, bruker hele gangstien, klarer å dra seg bort til den møtende hunden, og først da spør hundeeieren om det greit at de hilser. Så
har du den som ikke fullt så hyggelig. Det hunden der eieren vet hva som kommer til å skje når de passerer den andre hunden. Og fordi vedkommende ikke en klar kaptein på skuta, så har de overhodet ingen plan for denne situasjonen her. Så den kapteinen binder seg bare fast i masta og forbereder seg på uværet som best som han eller hun kan. Og det består som regel i å tvinne båndene hardt rundt hånda og heise skuldrene, se ned i bakken og bare forberede seg på smellet. Og da tenker jeg alltid, hva tror du at du signaliserer til hunden din nå uten å si noe i det hele tatt? Hele deg oser av utrygghet, og bikkja di, som jeg tipper ganske nervøs fra før, føler at shit, nå det skummelt. Kapteinen har gått i frys bak i roret, og der kommer uværet. Men det jo ingen som gjør noe. Jeg må gjøre noe! Fullstendig kaos på dekk. Og da det ikke noe hyggelig å gå på tur. Jeg vet om flere hundeeiere som legger turene sine til steder og tider på døgnet der det minst sjanse for å møte andre hunder. Og vet du hva? Da har du faktisk blitt tatt litt i gissel av hunden din. Du ligger i basta og bindet under dekk, og i styrhuset står matrosen og aner ikke hva den driver med. Så kan vi legge til at hunder på et generelt grunnlag ganske dårlige på å ta kloke beslutninger, og da blir veien til det totale kaos ganske kort. Så, hva bør du gjøre? La oss ta denne møtesituasjonen. For det første, jeg mener at du alltid skal ha hunden ved fot når du passerer en annen hund. Og fot, det på din venstre side. Grunnen til at det sånn, det jo at hvis vi skal gå på en vei uten gangsti, så skal vi gå på venstre side av veien. Og hunden, den skal da gå på innsiden av oss igjen, og vi blir da en buffer mot det farlige, nemlig biltrafikken. Dersom den andre hundeeieren også bruker venstre-regelen og går på venstre side av veien, og har hunden på sin venstre side, så blir møtet mellom menneske og menneske, og ikke hund mot hund. Du kan godt si at en god kaptein skjermer og beskytter matrosen sin. Får du til det, så mye løst allerede der. Og så må jeg si, det jo selvfølgelig en forutsetning at hunden din kan fot, og vet hva det betyr å gå fot, før du forlanger det i en møtesituasjon med en annen hund. Dette skal dere ha trent på forhånd, under rolige omgivelser, uten masse distraksjoner. Hvis ikke så blir jo dette her som at dere skal legge til kai under storm med høye bølger, og du forventer at innlandsmatrosen din skal klare å binde et pålestikk uten å ha øvd på det først. Og det jo overhodet ikke rettferdig overfor hunden, og dere faktisk dømt til å mislykkes. Så tilbake til møtesituasjonen. Det en ting som veldig viktig her, og det slakt bånd. Jeg ser alt for mange som strammer båndet i møtesituasjonen og sleper forbi den andre hunden samtidig som de sier «Nei, gå pent, gå pent!» En sånn hund kan ikke fot, og den vet heller ikke hva det vil si å gå pent forbi en annen hund. Og den opplever det å gå forbi en annen hund som ubehagelig og stressende, og da det veldig lett å havne i en ond sirkel. Men pass på at båndet ikke for slakt heller. Du skal være klar til å korrigere hunden hvis den velger å bryte fotkommandoen når dere passerer. Hele poenget med det slake båndet, det at hunden skal føle at den har et valg. Den har et valg til å gjøre en klok beslutning eller en dårlig beslutning. Den hunden som passerer i stramt bånd forbi den andre hunden, den har jo ikke noe valg, og den lærer jo da heller ingenting av situasjonen. Om den lærer noe i det hele tatt, så det shit, der kommer det en annen hund. Nå blir det ubehagelig. Og til slutt så tror den at, ja, da det sånn vi gjør da når vi passerer. Og dersom du har en hund som så høyt oppe i møtesituasjonen, så må du legge til rette for det til å begynne med. La oss si du har en hund som eksploderer når den på 5 meters avstand fra andre hunder. Da kan det være fint å ta den med ut i 6 meter og gi den en jobb. Og jobben det å komme inn ved fot, sitte og se på den andre hunden. Og igjen så det viktig med slak førerline, men ikke så slak at du ikke klar til å korrigere dersom hunden gjør et dårlig valg og bryter sitt kommandoen. Etter hvert som hunden din blir komfortabel med dette her, så kan du øke vanskelighetsgraden. Og da kan du begynne å passere andre hunder fortsatt med god avstand. Og når den blir vant til det igjen, så øker du innsatsen ved å passere nærmere. Og så det en ting som forundrer meg litt. Jeg har møtt hundeeiere som når vi kommer, og så skjønner jeg da at de har en hund som utagerer, og så drar de den med seg ut i grøfta.
og så får de den til å sitte, og så står de helt oppe og liksom sperrer for utsikten, sånn at den ikke skal kunne se oss. Samtidig som de da driver og stopper godbiter ned i gapet på den, som en sånn foie gras-gås som snart skal slaktes. Og jeg skjønner jo tanken bak. Det er jo for å distrahere hunden, for at den da skal se på eieren og være fokusert på godbitene, og ikke på oss som går forbi, og dermed utagere på oss. Men her liker jeg å tenke annerledes. Jeg tenker at, vet du hva kompis, jeg forventer faktisk av deg at du skal klare å sitte på ræva og se på en annen hund passere, uten at du skal gå helt bananas. Og i min bok så belønner jeg ikke dette her med mer enn kanskje litt sånn rolig ros fra min side. Altså jeg forventer faktisk at hunden skal klare dette her. Hele poenget med å ha sånne regler som jeg har i møtesituasjonen, det er å skape en forventning hos hunden. En forventning om at i denne situasjonen så gjør vi sånn. Og dette gjelder jo selvfølgelig i en hel drøss med andre situasjoner. Det kan være sitte og vente på vær så god før inn og ut av dør, ikke tigge ved bordet, vente på vær så god før mat, og når vi er inne så skal vi slappe av og ikke drive og herje rundt, og så videre, og så videre. Jeg tror i hvert fall det at en hund som vet hva som forventes av den i de fleste situasjonene, etter hvert blir en ganske trygg hund. Og det krever jo at du og jeg som hundeeiere er både presise og konsekvente med både ros og ris i de samme situasjonene. Og når det gjelder korrigering, så ser jeg da selvfølgelig an situasjonen og intensiteten til hunden, men ikke minst individet. Husk at det finnes både harde hunder og myke hunder, og de som er midt imellom. Siden det ikke er det denne videoen handler om, så går jeg ikke nærmere inn på det akkurat nå. Men korrigerer jeg hundene mine fysisk? Absolutt. Men husk at en fysisk korrigering ikke nødvendigvis betyr at du skal knøvle bikkja. Det kan være et lite dytt i siden, eller et lite napp i førerlina for å gi en beskjed til hunden. Og som nevnt tidligere, jeg treffer mange hundeeiere som bevisst unngår situasjoner der hunden deres kan feile, ved for eksempel passering, fordi de har et utageringsproblem. Og dersom du er en av de hundeeierne som da legger turen og til en tid på døgnet og steder der det er minst mulig sjanse for å møte andre, for å unngå at hunden din feiler, da mener jeg du bør tenke nøye gjennom det veivalget du har gjort. For tenk da så urettferdig at matrosen din aldri får seile på de 7 hav på grunn av en inkompetent kaptein bak i førerhuset. For de fleste av oss, vi lever ikke i et vakuum, og før eller siden så må du ta støttehjula av bikkja og la den få lov til å oppleve reelle situasjoner. Husk bare på å ikke hive den ut på dypt vann med en gang. Gradvis tilvenning er utrolig viktig. Får du til dette her, så vil du også etter hvert kjenne på mestringsfølelsen. Og tro meg, bikkja di kommer garantert til å merke at du slapper av mer i møtesituasjonene. Og når den merker det, ja, så slapper den også mer av. Og som en nydelig liten bonus, så kommer du til å oppleve en hund som bare graviterer mer og mer rundt deg. For de aller fleste hunder, de trekkes mot en rolig og bestemt eier som signaliserer til hunden at det er deg og meg, og ikke deg alene mot verden. Hvorfor mener jeg at det er så viktig å ha så strenge regler ombord på skuta? Vel, det handler om frihet. Frihet for meg som hundeeier å ha en hund som er enkel å håndtere, og som jeg dermed kan ha med overalt. Men i langt større grad så handler det om frihet for hunden. For har du en hund du stoler på, så er det mye lettere å gi den friheten til å utforske lenger bort fra deg. Du kan si at det blir lettere for deg å tillate at matrosen tar lettbåten og drar på egen hånd for å utforske noen holmer og skjær litt lenger borte. Så lenge du vet at den kommer tilbake, så fort du signaliserer at nå skal vi reise videre. Lykke til videre på ferden. Jeg håper vi ses.